Velkommen til Skogfar, jeg er Tor, og i dag skal vi ta og se litt på et par liggeunderlag. Det ene har jeg brukt, og det andre har Håvard brukt på tur. Det er en Exped Synmat 7, long og wide. Og det jeg har brukt er et Exped Synmat 7, long og wide og ultralight. Forskjellen er ikke noe særlig stor i størrelse, men jeg kjenner at det ultralightet er lettere enn det andre. Så nå skal jeg ta og åpne de forskjellige liggeunderlagene, så ser vi hvordan de pumpes opp. Så da åpner jeg den her. Egentlig så er jo den her i en litt mindre pose, men det orker jeg ikke å pakke inn i hele tiden, så jeg bare ruller den inn i denne andre posen som følger med. Og den posen her er egentlig den posen man bruker for å blåse opp liggeunderlaget. For disse synmatte liggeunderlagene skal man skal ikke bruke pusten sin til å blåse de opp. Det er fuktighet i pusten, og da kan det bli råttent inne i liggeunderlaget. Så det er et sånt liggeunderlag, ganske flatt liggeunderlag. Og måten man blåser opp det her på da, det er at man, på den siden her så er det to hull. Det ene er for å slippe lufta ut. Det er bare et hull inn i posen. Og det andre hullet her, der er det en ventil. Så man bruker den posen her da til å blåse opp. Så på dette hullet her er det en ventil, og der kobler man fast denne posen som man bruker til å pumpe. Setter de fast. Da er det bare å fylle med luft og blåse. Så når man har blåst opp, så er det bare å lukke igjen den proppen her. Så der er det. Det som er fint med det her er at det ikke sklir så veldig i hengekøya da. Jeg ligger som regel i hengekøya. Så er det såpass høyt at siden jeg er litt tung, så detter jeg ikke gjennom dette her. Og det isolerer en del kulde. Jeg har ligget på det til -10 på isen. Og jeg var ikke kald ifra bunnen. Så nå skal vi se på Exped Synmat 7 LW. LW står for long and wide, akkurat som den der. Og denne her blåser man opp på en litt annen måte. Begge disse liggeunderlagene kommer med lappesaker. Fordi det her er jo et oppblåsbart liggeunderlag som kan punktere. Så da har man alltid med seg lappesaken i tilfelle, så slipper man å ligge på bakken resten av turen. Hvis ikke så funker det også med gaffateip, det er testet. Dette her er litt mer solid, kjenner jeg. Solid duk. Og her på siden så kjenner jeg at det er noe ekstra ting inni, og det er det som er pumpa. Her er det to hull her også. Vi har inn og ut akkurat som andre stedet da. Så for å begynne å pumpe så må den lukkes igjen. Og så åpnes den opp. Og da fylles denne
belgen her med luft. Så her står det da hvordan man skal holde. Så er det bare å pumpe, slippe. Pumpe, slippe. Og så må man dekke over det hullet her på hvert punkt. Så da gjør jeg det litt fortere. Når jeg er ferdig pumpe, så er det bare å lukke igjen. Nå som begge er blåst opp, så kan dere se at de er identiske i størrelse og i lengde. Fordelene med det gule her, som er da Synmont Ultralight 7, er jo at det veier en del mindre. Ulempen er at det er tynnere stoff i det, så det tror jeg kan punktere lettere, og dette er ikke noe jeg hadde vel tatt med å sitte foran leirbålet på. Med den som ikke er ultralight, så fordelen er at det er en del tykkere stoff, fremdeles ikke like tykt som et gammelt liggeunderlag som alle kjenner til. Men det er litt tykkere, og så er det ulempen er at det veier litt mer. En fordel igjen er at pumpa er integrert i liggeunderlaget. Så slipper man å røre bort den pumpa. Sånn prismessig så ligger det ganske likt i pris. Det er 1600 kroner tror jeg betalte for mitt, og det andre her som er Håvard sitt, har også betalt sånn ca. 1600 for det. Så det at det som ikke er ultralight koster like mye, det er nok med den integrerte pumpa. Jeg har brukt mitt liggeunderlag i hengekøye, og det flytter seg ikke når du ligger på det. Og det er behagelig, det er ikke glatt. Og det knirker ikke når du ligger på det, det er også veldig godt for andre som man sover sammen med, så slipper de å høre på knirking hele tiden. Så med begge liggeunderlagene så er det en sak her som heter Deflate på begge to. Så da drar man bare ut den knotten. Da så faller de om og tømmer seg for luft. Og da er det bare å Når de har tømt seg for luft, så er det bare å rulle de sammen og ta dem igjen. Disse liggeunderlag kan jeg anbefale. Det er akkurat som å ligge hjemme i senga. Og jeg synes det er greit å kunne sove godt når man er på tur. Så det har vært en av de bedre kjøpene jeg har gjort med tanke på det å sove godt. Vi har brukt det i telt også, og det fungerer like bra der. Det er ikke, siden det er hele 7 cm tykt, så er det ikke så farlig å havne oppå en liten rot eller sånne ting. Så da bare pakker jeg sammen, så ses vi neste gang.